President, det er veldig positivt at mineralnæringen settes på dagsorden. Det er store verdier i norske fjell og på havbunnen, og mineralnæringen har potensial for vekst og for nye lønnsomme arbeidsplasser, særlig i distriktene. Jeg konstaterer også at vi er enige om at det må satses på næringen, og at den må være bærekraftig. Regjeringens nærings- og industripolitikk legger vekt på gode generelle rammebetingelser. Næringsfremmede skattelettelser, samferdsel, kunnskap og næringsrettet innovasjon og forenkling. Det er like viktig for mineralnæringen som for annen industri. I den nylig fremlagte industrimeldingen har regjeringen redegjort for fremtidens industripolitikk. Regjeringens visjon er at Norge skal være en ledende industri- og teknologinasjon. Vi fører en offensiv politikk for grønn omstilling, og vi legger til rette for at lønnsomme virksomheter får tilgang på kapital. Og vi vil videreføre den kraftige satsingen på næringsrelevant forskning og innovasjon. President, komiteens flertall fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet er opptatt av mineralkartlegging. Det er jeg også. Kartlegging er viktig, og det er en av kjerneoppgavene for Norges geologiske undersøkelser. Vi skal fortsette satse på mineralkartlegging i årene fremover, og i revidert budsjett for 2017 har vi også foreslått 8 millioner kroner til en borekjernekartlegging i Fensfeltet i Telemark. Fensfeltet inneholder en stor forekomst av blant annet metallet niob og sjeldne jordartsmetaller. Dette er metaller som er nødvendig i produksjonen av grønn teknologi. Så er mineralkartlegging alene ikke nok for å skape vekst i mineralnæringen. Regjeringen har også vist handlekraft og stadfestet reguleringsplanene for Nordic Minings planer om utvinning av titanråstoffet rutil fra Engebøfjellet, og Nussers planer om utvinning av store forekomster av kobber i Finnmark. Vi har også godkjent Elkems reguleringsplan for kvartsbrudd i Rana kommune, noe som bidrar til å utvikle flere av Elkems verk i Norge. Viljen til å få frem sånne prosjekter, forutsatt at de kan forventes å være lønnsomme, er helt avgjørende for at investorer skal oppfatte Norge som et attraktivt land for mineralvirksomhet. Regjeringen har satset på effektivisering av plan- og bygningsloven, noe som bidrar til at mineralnæringen raskere kan få realisert ny virksomhet. Vi har også satset på et eget forskningsprogram for sjødeponi, og vi har nylig sendt forslag til nytt og moderne regelverk for mineralutvinning på havbunnen ut på alminnelig høring. Vi prioriterer å få det regelverket på plass så raskt som mulig. Direktoratet for mineralforvaltning er vesentlig styrket for å gi bedre og mer forutsigbare tjenester overfor mineralnæringen. Siden mineralloven trådte i kraft i 2010, er bemanningen mer enn fordoblet og driftsbevilgningen mer enn tredoblet. Jeg har merket meg at næringskomiteen er positiv til mitt initiativ til en evaluering av mineralloven. Vi har allerede startet arbeidet og legger stor vekt på en god dialog med mineralnæringen og mineralforvaltningen for å få en grundig og målrettet evaluering. President, det er store verdier i norske fjell og på havbunnen, og regjeringen vil fortsette arbeidet med å legge til rette for at flere lønnsomme mineralprosjekter kan realiseres og bidra til flere arbeidsplasser i hele landet. Evaluering av mineralloven vil gi et bedre samlet grunnlag for å vurdere helheten i mineralpolitikken, og jeg tar sikte på å komme tilbake med en egen sak til Stortinget om mineralpolitikken i den sammenhengen. Det blir replikkordskifte begrenset til 6 replikker. Første replikant er representanten Else Mai Botten. Botten, vær så god. Ja, president. I forslaget som kommer fra Arbeiderpartiet, så har vi kommet med veldig mange forskjellige tiltak som vi ønsker å sette fokus på. Og i svarebrevet fra statsråden, så viser næringsministeren til at regjeringen vil jobbe med internasjonale miljøkrav til mineralnæringen. Og det er jo selvfølgelig veldig positivt at man er tydelig på. Men jeg ønsker å høre med statsråden hvilken konkrete saker man har tatt opp i EU eller andre land knyttet til det miljøkrav. Hvilket fokus man har hatt i den dialogen. Og hva man ser for seg man kan lande på av samarbeid internasjonalt på det. Statsråd Monica Mæland, vær så god. Ja, president, det er jo sånn at vi antageligvis har verdens strengeste miljøkrav til mineralnæringen. Det kan faktisk også være
en av forklaringene på at vi har falt på den indeksen som representanten viste til. Så jobber vi gjennom ulike fora, gjennom EU, gjennom våre avtaler knyttet til frihandelsavtaler, hvor internasjonale rammebetingelser er viktig, knyttet til næringsvirksomhet generelt og miljøpåvirkning spesielt. Så dette er jo et fokus vi har i våre møter med EU spesielt, og også med land vi forhandler frem, for eksempel frihandelsavtaler med. Usikker på, men fikk veldig tydelig svar for at det å vise til hva man gjør i frihandelsavtalen, men jeg tenker konkrete ting man har lagt inn der, da, hva har man eventuelt fått av gjennomslag i forhold til den type fokus på miljøkrav. Vi har to frihandelsavtaler som vi har til behandling her i Stortinget nå. Har vi noe resultat i forhold til miljøfokuset der? Kan det være et spørsmål, og så ønsker jeg å stille statsråden spørsmål i forhold til den kartleggingen som har egentlig stoppet opp i NGU i forhold til det initiativet som, og de pengene som ble lagt til rette for når vi satt i regjering. Hvorfor man har stoppet opp den prosessen. Regjeringen svarer jo på det i 2016-budsjettet med at flyktningestrømmen ble krevende, så at man måtte finne penger. Men hva er egentlig svaret på at man ikke har satsa så langt i 2017, selv om det kommer noen få millioner i revidert? Statsråd Monica Mæland, vær så god. Ja, president. For det første så inneholder alle moderne frihandelsavtaler egne kapitler om miljø. Det er en del av de krav vi setter frem når vi forhandler frem. Og da er det jo miljøkrav knyttet til næringsvirksomhet generelt. Når det gjelder kartleggingsbevilgningen, så er det ikke slik at kartleggingen stoppet opp. Dette er hovedarbeidet til NGU, men det som er kuttet er de ekstra bevilgningene man fikk inn i sin tid. Jeg skulle gjerne fortsatt den satsingen, men vi har altså vært utsatt for en helt spesiell situasjon, knyttet både til flyktninger, men også til det faktum at vi har måttet iverksatte ekstra tiltaksplasser, pakker som gir effekt på kort sikt, som skaper sysselsetting på kort sikt. Og da er det de satsingene vi har måttet gjøre gjennom våre statsbudsjetter. Men vi er ikke uenige i at kartlegging er viktig, selv om jeg mener at noe av det aller viktigste vi gjør, det er å tørre å ta avgjørelser i vanskelige saker. Og det sier næringen også. Man må få avgjørelser på plass i vanskelige saker for å få forutsigbarhet.